Hvor løst sitter egentlig latteren på humorgalla? Håper ikke den sitter så løst som du er i magen, Håkon! Vi skal varme opp publikum før humorgallaen. Kom, bli med! Bli med oss da! En baker er tiltalt for å ha blandet 100 sagflis inn i brødene sine. Konen skal også være innblandet. Tok du den? Hvorfor ler du ikke? Hva er fiskenes yndlingsjulesang? Jeg vet ikke. Gjelleklang! Hva heter gartneren til Stalin? Jeg vet ikke. Plenin. Skjønner ikke helt hvorfor det skal være morsomt. Nei. Faen! Bank, bank! Hvem deg? Irriterende ku. Irriterende. Det var god, liksom. Hva heter gartneren til Stalin? Plenin. Plenin, ja. Det er to epler som går inn på en bar, men de kommer ikke inn, for i døren står det en eplenektar. Yes! Takk! Vi har varmet dere. Da er vi ferdig her, da er vi ferdig her, så da går vi. Ja. Takk, takk. Ha det, takk.